Da setter vi møte igjen og begynner saksbehandlingen. Det er således at Anne-Marit Nedalsvik har innvilget en permisjon frem til at hun er ferdig med å snakke med den telefonsamtalen, så hun kommer tilbake så fort hun får det til. Vi begynner på den neste saken, som er da sak 1317, medlemskap i samarbeidende kraftfylker. Det ligger et forslag til vedtak fra rådmann. Er det noen som har noen forslag i den saken? Henrik Serhoff. Ja, takk, ordfører. Alle første spørsmål. Hvor mange er det som skal foreslås i den saken? For det har vært noe uklart. Det er ikke noe tvil om at det skriver på en måte som gjør at det skaper undrende rundt det omtallet vi skal oppnevne. Det legger jeg skjul på. Fylkesrådmann. Ja, jeg beklager det, fylkesordfører, at det har vært uklarhet rundt dette her, men det er altså da to som skal oppnevnes. Det er to som skal oppnevnes. Var det klargjørende? Det var det. Da er det Jan Inge Kaspersen. Ja, takk, ordfører. Jeg foreslår Inger Marit Eira Aurén og Steinar Aspli. Hvis det kommer andre forslag og bor her, så kan vi sikkert bli enige om det. Men den som hadde ansvaret for saken vår fikk nettopp permisjon så for en telefonsamtale. Ja. Henrik Serhoff. Ja, ordfører. På vegne av Høyre, FRP og Venstre så har vi også to forslag. Pål Sæther Eiden og Elisabeth Paulsen. Og her går det kanskje an å bli enige om noe. Litt avhengig av en kjøttbalanse som skal ivaretas her da. Det kan jo være sånn at representanten fra Senterpartiet kan tenke over hvordan det kandidaten er lansert opp imot det forslaget som er kommet fra Høyre. Jeg anmoder at det kanskje gjøres en liten drøfting på det, så gjør jeg at vi kanskje kan få til en enstemmig innstilling. Jan Inge Kaspersen. Ja, takk ordfører. Da trekker jeg på Steinar Aspli, men står på forslaget om Inger Marit Øyreår igjen. Og da trekker vi Elisabeth Pølsen og foreslår Pål Sæther Eiden. Da ser det ut som vi har et forslag på to kandidater. Det er forslag på Inger Marit Eira Aurén og Pål Sæther Eiden. Er det andre forslag? Det ser ikke ut som det er, så da er de enstemmig verd. Da kommer vi til sak 1417, Strindheim knutepunkt, oppstillingsareal for buss. Er det noen som ønsker ordet i den saken? Anne-Marit Mevasvik? Ja, det her er den første av tre saker der vi mener det er viktig å reise problemstillinger knyttet til hvor denne type saker skal behandles. Da har vi vedtatt at vi skal ha en hovedutvalgsmodell. Vi mener jo fra Arbeiderpartiets side, vi har også drøftet det med flere, at denne type sak er åpenbart en sånn sak som burde ha vært behandlet i hovedutvalg for transport, og har et forslag om at den saken oversendes hovedutvalget og behandles der. Takk. Takk. Da er fylkesrådmann. Takk, fylkesordfører. Det er ikke noe intensjon fra fylkesrådmannens side å legge konsekvent sånne saker utenom hovedutvalgsmodell. Jeg vil bare understreke det, men grunnen til at disse er sankt fram til fylkesutvalget nå er nok vi antar en del med tidsaspekt å gjøre. Men jeg tror, fylkesordfører, at vi må få en orientering fra fylkesdirektør i samferdsel, Erlend Solheim, på tidsaspektet her og i forhold til disse sakerne, om det faktisk er mulig å behandle dem i hovedutvalget. Ja, vær så god. Ja, fylkesordfører. I de her metrobuss-sakene så har vi inngått en avtale innen en miljøpakkesamarbeid, der vi prøver å få behandle dem helt parallelt, og så fort som overhodet mulig. Det er et ekstremt sånn hardt tidspress på her. Sakene behandles parallelt i formannskapet i Trondheim og i fylkesutvalget her.
fem tirsdagene som det går. Denne saken synes vi var ekstra vanskelig, fordi at vi, vi har noe, vi en deleier bare av denne eiendommen, så vi, vi prøvde å, vi har utsatt den en uke, og da måtte formannskapet utsatt den en uke for å for å avklare med minoritetseierne av denne eiendommen før vi greier å kjøre den. Men det er helt kritisk for å greie å bli ferdig. Dette er en av de aller viktigste funksjonene for Metrobus-prosjektet, som må være på plass til å lanseres i juni 2019. Så det, det er ingen forsøk på, som fylkesrådmannen sier, å kjøre det rundt hovedutvalget, men det er veldig kritisk at akkurat dette Metrobus-prosjektet gjennomføres, og vi sitter med et liksom ensidig ansvar hvis vi utsetter dem, for de kjøres helt parallelt i Trondheim kommune. Ja, da var Henrik Kjærhoff. Ja, takk ordfører. Vi er også veldig enige at si, flest mulig av sakene bør behandles av, av hovedutvalg når vi først har det. Men spørsmålet gjenstår jo fortsatt i hvilken grad denne er en type sak som skal besluttes i et hovedutvalg eller ikke. Det vet vi jo per i dag noe om. Det er jo et delegasjonsreglement som vi ikke har vedtatt enda som skal si noe om det. Så det er egentlig det, det største spørsmålet. Det er om denne type saker er saker som skal avgjøres endelig i et hovedutvalg eller ikke. Takk. Da er Per-Ola Opse. Ja, den diskusjonen får vi jo tilbake på desember, antar jeg, i fylkestinget. Men når det gjelder denne saken her, så er det jo spørsmålet om hastverket er en uke utsettelse til hovedutvalg i neste uke er et sånn tidsaspekt som gjør at vi ikke får den framdriften i saken som ønskelig. Derfor fra hovedutvalgens side, og det som vi har diskutert, så er det jo viktig at de nye politikerne som kommer inn i hovedutvalget også får oversikt over hvilke saker det som går. Nå har det vært på tidligere fylkesutvalg, og det fylkesutvalget her, veldig mange saker som berører flere hovedutvalg, som man gjør at en del politikere i de nye Trøndelag da ikke greier å få hele historikken i det som skjer i sakene. Så vil jeg også be om at hvis det her, at den argumentasjonen for hvorfor det havner i det fylkesutvalget må komme tydeligere frem av saken, at det er en hastverk. Ingen av de to sakene gir noe helt åpenbart inntrykk av at det er hastverk ved å få dem vedtatt, og at det er parallelle prosesser. Så med bakgrunnen jeg, så vil jeg egentlig opprette et forslag om at det utsettes til hovedutvalget neste uke. Ja, da var det Pål Sæther Eiden. Ja, ordfører. Bare sånn kort til saken. Jeg tenker at det her er saker som egentlig bør gå videre via fylkesutvalget etterpå. Det handler om at det er det kanskje det største prosjektet vi holder på med, sånn økonomisk. Og hvis vi begynner å bryte opp sånne prosjekter veldig mye nedover til hovedutvalgene, da, da kan du risikere at du til syvende og sist mister en oversikt. I forrige møte vi hadde, så var det jo en sak der det var pluss minus 10 millioner i investering, som da ble vedtatt, men hvis det går så det er ganske mye penger, så hvis man velger å delegere ned også beslutningene på det der, så blir det ganske mange kronebeløp som skal være av dem. Hvis det, så i omfor den saken jeg refererte sist da, som det var 10 millioner, hvis du ser at det er grensa, så betyr det jo at kultur må jo avgjøre alt som har med kultur å gjøre, for det er jo ingenting som kommer over 10 millioner, og så videre, og så videre. Så man må tenke seg veldig nøye om, og i hvert fall har ingen problemer med om saken skal gå via det hovedutvalget, hvis det er praktisk mulig og hensiktsmessig å gjøre. Men samtidig så mener jeg at denne saken er en samarbeidsavtale mellom fylkeskommunen og staten og Trondheim kommune, så da mener jeg at det vil rydde at den må faktisk via fylkesutvalget. Hvis ikke, så tror jeg det vil være en uklok beslutning å ta, og vi må i hvert fall ikke ta den over bordet her, så denne saken her må uansett tilbake i fylkesutvalget, tenker jeg. Ja, flere som tegner seg til saken. Det ser ikke ut som det er, så da ligger det et forslag. Har du sendt det over, du, Anne-Marit? Nei, jeg har ikke. Men kan du lese opp det som er forslaget? Forslaget går ut på at sak nummer, hva nummer var det? Det var 14? 14, ja. Ja, oversendes hovedutvalg for transport til behandling. Det blir jo neste uke da, som jeg har forstått. Det er forslaget. Ja, hold setter jeg inn. Ordfører, tenker man da at saken skal besluttes i det utvalget? Tenker man at saken skal gå videre opp til fylkesutvalget? For i så fall så blir det jo en bra tidsforskyvning, sånn som direktøren sa. Jeg mener at den må besluttes her, og det mener jeg vi må ta stilling til når man holder på og fremme det forslaget. Takk. Ja, det var et konkret spørsmål.
Og så kan Rakel Trondahl ta ordet før at vi får et svar på det. Ja, da får vi sikkert et svar, men SV mener jo i hvert fall at hvis du uansett ender med at vi til slutt skal behandle saken her, og det en tidsnød, så da bør vi jo være klare til å fatte et vedtak i dag. Vi kan ikke først la det gå til hovedutvalg, fordi at vi mener at det der beslutningen skal fattes, og så går det tilbake til fylkesutvalg etter det igjen. For da det på en måte ingen argumentasjon som jeg mener bør vekter noe i min retning for å la det gå til hovedutvalg hvis du uansett skal tilbake hit. Ja, da har du pådratt en replikk fra Pål Sæther Heiden. Ja. Eller var det et innlegg? Ja, jeg kan ta oss begge delene. Ja, da venter vi for, for Anne-Marit Mjøvansvik ordet. Nei, forslaget jo at det skal besluttes i hovedutvalget. Det var oppklarende. Da det Pål Sæther Heiden. Ja, ordfører, da må jeg si at vi veldig betenkt på det, altså, for at vi har ikke vedtatt et delegasjonsreglement, og hvis vi begynner å, har vi kompetanse der fora til å beslutte at sånne ting kan tas lenger ned i systemet? Det mener jeg det fylkestinget som nødt til å gjøre. Det stiller jeg faktisk noen spørsmål om vi i hele tatt kan gjøre. Så jeg mener vi må beslutte her. Ja. Det kan vi jo be rådmannen om å kommentere, om vi har beslutningskompetanse til å sende den saken til hovedutvalget, men det kan vi lett henge litt til før han svarer opp på det. Først så Elisabeth Paulsen. Ja, takk, fylkesordfører. Nei, jeg synes kanskje at det her kom litt sånn bardus på når det er et delegasjonsreglement som vi ikke har vedtatt. Her jeg snakket om en metrobuss som vi vet er hastesaker. Vi vet at det her et samarbeid med Trondheim kommune, og så over bordet få et forslag på at det her skal behandles ikke i fylkesutvalg, men i et hovedutvalg. Det synes jeg det er for tidlig at vi gjør det nå, så før vi har et reglement på plass, så synes jeg faktisk at det skal behandles her. Anne-Marit Mevasvik. Ja, mitt spørsmål blir jo da om er saken, når man bruker den argumentasjonen, er saken delegert til fylkesutvalget da? Og spørsmålet blir jo at altså når man har valgt en hovedutvalgsstruktur og ikke en komitestruktur, så har man jo sagt at det hovedutvalg som kan gjøre beslutninger. Altså jeg jo fullstendig klar over at man ikke har et endelig delegasjonsreglement, men jeg vil anta at vi aldri får et delegasjonsreglement som uttaler seg helt soleklart om alle type saker til enhver tid. Og det er klart at vi får veldig mange av de her sakene som handler om transport, da, og som en del av det ansvaret hovedutvalg for transport skal håndtere. Og hvis alle de sakene blir behandlet i fylkesutvalget og ikke i hovedutvalget først, så blir det et eller annet som blir feil i mitt hodet. Da. Og derfor mener vi at når vi nå har muligheten, det i uke igjen til hovedutvalgsmøtet, da bør det være mulig å behandle det i det hovedutvalget hvis det ikke noen formaliteter som gjør det helt umulig. Det må vi jo selvfølgelig få klarhet i. Takk. Da var det en replikk fra Elisabeth Paulsen. Jeg tenkte så at det var en parallell til Trondheim kommune hvor formannskapet behandler saken, og tenkte at da var det en parallell til fylkesutvalget. Ja, da var det Tommy Reynås? Ja. Nei, jeg tenker det jo en spesiell sak når vi for det første har blitt to fylker har blitt ett, og for det andre vi ikke har et delegasjonsreglement på plass. Så det er jo litt sånn i en mellomfase som kan danne presedens kanskje å være førende. Så det er viktig at man tar debatten, den skjer jeg. Og så tenker jeg det at fra Miljøpartiet sin side så hadde vi jo sett at alle de her samferdselssakene først har vært gjennom de respektive hovedutvalgene, for det er jo de som er fagutvalgene, så de da har jobbet gjennom saken. Vi har jo valgt en hovedutvalgsstruktur og ikke en komitestruktur, men uansett, uavhengig av om man valgte komiteer eller hovedutvalg, så burde det jo vært gjennom fagkomiteene eller fagutvalgene før det kommer da opp til fylkesutvalg. I forhold til betraktningen om vi har beslutningskompetanse, så tror jeg egentlig at spørsmålet fra representanten Eiden var om vi har mandat, ikke kompetanse, for det er vel ingen av oss som har fagbrev i det vi hjelper med.
Så sånn sett så vi nei, jeg skal ikke bruke ordet. Men så spørsmålet blir jo om fylkesutvalget kan gjøre denne type vedtak, og det mener jeg åpenbart at fylkesutvalget kan gjøre innenfor formannskapsmodellen, så kan vi selvfølgelig sende saken ned til et hovedutvalg. Men spørsmålet er jo da i sak 14 og sak 15, er det sånn at hvis vi utsetter saken med den intensjonen om at vi skal ha den tilbake til endelig vedtak i fylkesutvalg, vil det få noen noe konsekvenser som gjør at saken ikke kommer i mål? Eksempelvis sak 15, så er det jo sånn at det kan kanskje vanskeliggjøre da implementeringen av det her i handlingsprogrammet til miljøpakken i forhold til metrobuss. Er det sånn at man har ikke tid av veien til å ta seg den tida, men at når man nå gjør et vedtak her, så skal det faktisk av tidshensyn tas en endelig beslutning i hovedutvalget? Eller har man, det er spørsmålet til rådmannen da, har man tida faktisk til å ta på seg den jobben med at det først skal da i neste uke innom en hovedutvalg, og deretter i neste møte i fylkesutvalg til endelig beslutning? Ja, vi samler opp litt, eller vil du ta det på direkte? Nei, vi kan godt samle. Ja, da er Lill Harriet Sandhavne. Ja, fylkesordfører. Jeg synes at rådmannen var ganske tydelig i talen sin i forhold til at man burde få en avklaring i saken. Og så er jeg litt stuss på at Arbeiderpartiet fremmer det her forslaget og ikke på en måte har undersøkt litt hva innebærer det. Sånn at man hadde et bedre grunnlag kanskje i forhold til hvordan og hvorfor det eventuelt skal gjøres. Så FRP er innstilt på å få behandlet saken her nå. Da er det Per Olav Hopse. Takk for det, fylkesordfører. Til det siste fra representanten Sandhavne, så er det jo sånn at diskusjonene våre har gått på at det er en uke etter hovedutvalgsmøter. Og det har vært et bevisst politisk valg i sammenslåingen av Trøndelag til Trøndelag fylkeskommune at vi skal ha en hovedutvalgsmodell, ikke en komitémodell. Så de diskusjonene som nå pågår om det skal innom en hovedutvalg eller om det skal besluttes, den føler jeg vi i stor grad har sagt at en del saker skal til hovedutvalg og besluttes der. Noen av de sakene her er jo etter våre innstilling eller forslag nå ment at vi ønsker å beslutte i hovedutvalg. Men så mener jeg det helt riktig som representanten Eiden påpeker, vi har ikke vedtatt et delegasjonsreglement enda. Så det er litt sånn usikker på hvor er vi hen i hva er det som skal ligge til fylkesutvalget og hva er det som ligger til hovedutvalgene. Men det som vi i hvert fall har løftet opp og som vi mener det riktige er hva er konsekvensen av tid. I ingen av de saksframleggene som ligger her, så er det uttrykt spesifikt at her er det et hastverk som handler om uker eller dager. Så spørsmålet er, må beslutningen fattes i dag? I så fall så må det komme ettertrykkelig fram. Det jeg forstår er at det bare pågår en parallell prosess med forhåndskapet i Trondheim og her. Sånn at det vi eventuelt kan lande på her nå, tenker jeg, for det er flere saker som det her omhandler, den saken her, som er tror har et litt mer hastverk enn den saken etterpå som handler om gå-strategien. I hvert fall så tenker jeg at i utgangspunktet så bør de to sakene her over til hovedutvalget og besluttes der. Det er ikke de store økonomiske konsekvensene. Og jeg tror det er viktig for hovedutvalget at man sender et tydelig signal om at dette er noe som de har beslutningsmyndighet og mandat til å ta. Ja. Da er det således at da er det en Pål Sæther Eiden som er på talerlista. Måtte du vente, ja. Nei, fylkesordfører, det som man må stille seg spørsmål om, det mener man at hovedutvalgene da, at det er en liten sak på 12 millioner pluss 25%, da er egentlig ganske mange saker små. Da kommer vi til å få det ganske rolig og behagelig i det utvalget her til slutt. For da må vi delegere ganske mye, og da er det hver femte måned det blir hovedutvalg som det blir besluttet noe. Så jeg synes det her, bare beløpet er sånn at det her må besluttes her. Hvis vi ser 12 millioner er lite, så kommer mange som sitter rundt omkring med ulike gangveier og så lite sånn type prosjekter til å synes det er veldig, veldig spesielt at vi setter det her så lite at vi bryr oss ikke med det i det her forumet her. Det jeg mener at det er sånne saker med så stor ramme må opp i fylkesutvalget. Hvordan skal vi ellers få litt overordnet ansvar? Og jeg synes det er veldig betenkelig at man bare foreslår det på møtet, at man skal begynne å diskutere et delegasjonsreglement uten at man er involvert mindre tale i det hele tatt i prosessen.
For det her jo faktisk en ting som viktig for hvordan vi skal bygge det her nye fylket. Hvordan vi tenker at det her skal gjøres på en praktisk måte. Jeg synes det uklokt hvis man ser at det her en kurant sak som man skal ta i hovedutvalg. For 12 millioner i grense som så småpenger, ja, da blir det mange hovedutvalg som får ganske mye å gjøre, og det blir veldig vanskelig for oss som sitter i fylkesutvalget å ha et overordnet ansvar hvis ikke vi skal ta beslutningen til slutt. Takk. Da var det en Henrik Kjærup. Ja, takk ordfører. En kommentar og et spørsmål til representanten Hopsø. Fordi at man må jo gjerne mene at saker skal gå i hovedutvalg, og det å involvere flere av de folkevalgte sakene, det riktig, og det viktig. Men spørsmålet jo om vi før vi vedtar et delegasjonsreglement skal begynne den diskusjonen, og den starter vi jo nå. Og det skaper jo, som Reynolds var inn på, en slags presidens nå. Nå henter vi ut en sak knyttet til metrobussen med et visst beløp. Og forslaget er jo konkret fra Anne-Marit Mevalsvik, den skal besluttes i hovedutvalgene. Og du kan jo argumentere, som Eiden er inn på også, at flere av de her sakene kan gå inn i hovedutvalget. Men det vesentlige er, og da egentlig spørsmålet til Hopsø, hvem er det som skal avgjøre hvilke saker som skal behandles hvor? Jo, det er fylkestinget gjennom et delegasjonsreglement, og ikke fylkesutvalget på en enkelt sak. Det må skje i fylkestinget, på bakgrunn av et delegasjonsreglement vi vedtar. Det er der vi avgjør hvilke saker som skal behandles hvor. Det har ikke vi kompetanse som sitter rundt bordet her til å beslutte. Så er det jo sånn at vi må håndtere den situasjonen som vi som organisasjon er til frem til vi har. Det er regelverket på plass, så det er satt. Det er jo betimelig at hennes spørsmålet kommer opp i dag utifra hvordan hennes sakene er. Og så synes jeg det at vi burde få rapp på det rene om det er således at det må fattes beslutningen, saken i dag som har tatt opp av representanten Hopsø, således at vi er klar over det, for det er jo en premiss som fylkesutvalget må votte. Så det er egentlig et spørsmål til rådmann det da. Så det kan han få mulighet til å svare på. Fylkesordfører, dette har jo blitt dels en diskusjon nå om kan er det sånn tidspress på denne saken at den må besluttes i dag? Eller kan denne saken gå til hovedutvalget? Til det siste så er det jo sånn at det ikke er vedtatt et delegasjonsreglement for Trøndelag fylkeskommune nå, som er tydelig på hvilke saker er det som skal avgjøres i hovedutvalg, og hvilke saker er det som skal avgjøres i fylkesutvalget. Det er generelle vendinger som er vedtatt så langt, sånn som jeg leser vedtaket fra sak 2 i fylkestinget, hvor fylkesutvalget i hovedsak skal avgjøre alle saker overordnet eller sektorovergripende problemstillinger. Så er jo spørsmålet beløpsstørrelse her. Det har vi ikke noe vedtak på enda. Så det må da være opp til dette politiske organet å avgjøre om dette her da kan avgjøres i hovedutvalget nå eller ikke. Så lenge det ikke er noe, ikke har noe annet vedtak, så må det være opp til dette politiske organet eller ikke. Det er vel sånn at de sakene som er innenfor den enkelte sektors eller hovedutvalgs område skal avgjøres i hovedsak innenfor hovedutvalget, og helt sikkert med noen beløpsgrenser til syvende og sist som blir vedtatt av fylkestinget. Det er nå fortsatt ikke sånne grenser som er vedtatt. Så ja, da tenker jeg at det er opp til dette organet å avgjøre om denne saken skal avgjøres her, eller i hovedutvalg. Så er spørsmålet dette med tidsaspektet igjen. Og der mener jeg bestemt at rådmannen sa i sted at dette bør avgjøres i dag i forhold til denne saken. For ikke å få ytterligere forsinkelse. Fordi at det er diskusjoner med grunneier her i denne saken. Eller har jeg misforstått helt? Nei,
Solheim. Fylkesfører, du ikke misforstått helt, men det er en nyanse. Jeg fant et møtereferat. Dette er jo etter at saken er skrevet et felles saksgrunnlag som er skrevet av prosjektstyret for prosjektorganisasjonen for Metrobuss der. Jeg fant det for å vise hvor kritisk det er. Vi har holdt orienteringen for både arbeidsutvalget og ja, for arbeidsutvalget for å si tidligere for å si hvor kritisk det her er og hvor avgjørende det er at vi kan jonglere eller frem til noe kunne jonglert med å kjøre sånne saker i fylkesutvalget når vi hadde det i Sør-Trøndelag og i arbeidsutvalget når vi ikke hadde møtene i Sør-Trøndelag. Det som står i her er fra at det siste møtereferatet som var for felles for partene før da sakene ble sendt inn 26. oktober, og da står det her at entreprenøren for Metrobuss-prosjektet må få bestilling innen utgangen av november, og alt som ikke er avklart innen midten av november blir ikke bygd i 2018. Og det her er det viktigste knutepunktet i Trondheim på Strindheim. Det her er ikke selve knutepunktet, det skal sies, det er oppstillingsplassene. Så vi greier ikke å si at det blir krise i 2019 hvis vi ikke vet oss om i dag. Det går ikke an å si. Men det er poengtert så sterkt som det kan fra prosjektet, i hvert fall behovet for å få avklart det innen midten av, og senest i midten av november. Og det er helt avgjørende å få likelydende vedtak i fylket og kommunen. Det er jo en utføring i saken, selvfølgelig. Anne-Marit Mevaldsvik. Ja, da oppfatter jeg jo egentlig at vi har fått et veldig tydelig svar fra rådmannen om at det er litt kritisk at dette blir behandlet i dag. Så derfor så trekker jeg forslaget om at dere skal til hovedutvalg for transport. Men jeg mener at problemstillingen knyttet til denne type saker er det kjempeviktig at vi får en ordentlig runde på. For jeg mener at hvis man fortsetter å må ha alle disse sakene gjennom fylkesutvalget fordi det er så travelt, eller at det er noe beløp som er for stor, så blir det jo, da blir det jo veldig forunderlig for meg i hvert fall. Hva er det egentlig det hovedutvalget for transport da skal gjøre? Men jeg trekker forslaget. Da, ja. Greit. Da er det således at det er Rakel Trondahl som har tegnet seg. Nei, jeg er veldig lett egentlig for at Mevaldsvik trekker forslaget, for jeg ønsker ikke å være med på å skape enda mer tidspress enn vi allerede har i det prosjektet på nåværende tidspunkt. Og den prinsipielle diskusjonen, og sånn kan jeg nå være enig, men SV er nå klar til å fatte en beslutning i saken i dag, og den vil nok ikke bli noe annerledes om jeg tar den om en uke i transportutvalget, så det er helt greit. Greit. Elisabeth Paulsen. Ja, da frafaller jeg. Per Olav Hopsø. Nei, jeg synes det var greit at vi fikk opp den diskusjonen, for da er vi jo litt mer forberedt på hva som kommer i desember når vi skal diskutere delegasjonsreglementet, og rådmannen har jo i hvert fall fått noen tydelige signaler i denne saken nå, så det er jo greit å vite. Men jeg synes det også var veldig oppklarende som Anne-Marit, eller representanten Mevaldsvik da, hvis jeg skal være veldig fornøyd, sier at rådmannen er veldig tydelig på tidsaspektet, men jeg ber igjen fram til det delegasjonsreglementet er på plass, at rådmannen gjør god rede for i saksfremlegget tidsaspektet i de sakene som man kan tenke seg ville ha vært i hovedutvalgene. Så at vi i hvert fall får det tydelig fremlagt, så at vi slipper de her diskusjonene fremover til det er avklart. Fylkesrådmannen, vil han ha en kommentar? Nei, fylkesordfører, det er notert, og vi beklager at det ikke går tydelig nok frem i de sakerne her. Det er en voldsom fremdrift på Metrobuss-prosjektet, og spesielt innenfor infrastruktursiden, og det hadde vært over tid, og jeg tror at vi kommer til å oppleve det fortsatt i tida fremover, og så tar jeg signalene som er gitt nå i denne debatten, det er gode signaler å ta med inn i den saken vi forbereder til fremleggelse i fylkesutvalget den 28. november. Greit. Da er debatten over, og vi kan gå til avstemming. Hvis det var ikke flere som har tegnet seg. Ja, det må vi kanskje gjøre også. Og da starter debatten. Det var ikke mulig å skaffe seg den fremdriften som man ønsket når man har fått tenkt seg om. Så da åpner vi saken, og
Henrik Kjærhjulf får ordet. Vær så god. Ja. Takk, takk ordfører. Framdrift bra, men vi må diskutere saken nå. Veldig kort for vår del, Høyre, FRP og Venstre, så synes vi at innstillingen er god. Det at alternativ 1 og 2 er vurdert som uheldig. En fordi at man tar privat grunn og det må rives hus. To fordi at det er trafikksikkerhetsmessig utfordrende. Det ser vi, og at alternativ 3 da er en god løsning til tross for at bussen må kjøre noe lengre da, men man bruker jo allerede eksisterende infrastruktur til det. Men et spørsmål, ordfører, til rådmannen, for det er jo angitt en kostnad her på 12 millioner i saken. Er det slik at den kostnaden er knyttet til alternativ 3 alene, eller gjelder den kostnaden også de to andre alternativene? Eller har man på en måte ikke utredet kostnadene for alternativ 1 og 2, fordi at man så tidlig at det ikke var spesielt bra? Så det er greit å få oppklart det først. Takk. Ja, kan fylkesrådmannen oppklare det? Vær så god. Kom fram da, Erlend. Kan vi, helt sikkert. Ja, fylkesrådmannen. I saken så fremgår det bare kostnadsbildet for den ene alternativ som anses som realistisk. Hvis det har vært et valg, et reelt valg her mellom flere, så har kostnadene vært frem. Det er vesentlige kostnader ved alle tre, men på grunn av at det er bare ett som er realistisk, så er det kun det som fremgår av saken. Takk. Flere som tegner seg i saken. Det ser ikke ut som det er, så da foreslår jeg at vi avslutter debatten og går til votering. Da er det således at det er fremmet et oversendelsesforslag som er trekt, og så ligger det en innstilling i sak 14 i to punkt. Er det således å forstå at vi kan avstemme dem samlet? Det ser ut som vi kan gjøre også, så da går vi til avstemming. Den som støtter fylkesrådsmannens innstilling i to punkt, den forholder seg i ro, det stemmes, og da er det enstemmig vedtatt. Da går vi videre til neste sak, som er sak 1517, rapport gangforbindelse til metro- og busstasjoner. Vær så god, ordet er fritt for den som ønsker å ta. Da er det Anne-Marit Mevasvik. Ja, jeg skal ikke legge opp til den samme debatten som i forrige sak, men her er jo også en sånn type sak som jeg mener at man må kan vurdere, i hvert fall vurdere, og behandle i hovedutvalg, der man ikke gjør direkte vedtak knyttet til enkeltprosjekt, men at det er en rapport der man blir orientert om utredning knyttet til dette med gangforbindelser. Men jeg skal ikke fremme noe forslag i saken, men også at forslag til vedtak fra rådmann er grei. Elisabeth Paulsen. Jeg skal ikke i den sammenhengen her ikke ta stilling til hvor saken skal behandles, men siden jeg nå er her, så skal jeg benytte sjansen til å si at det er et vanlig grundig arbeid som er gjort her. At man har gått gjennom hele byen for å finne gangveier. Jeg synes at det er veldig bra. Jeg tror faktisk at det er veldig klokt, fordi at vi vet at det er grupper som er marginale kollektivbrukere, og så hvis at de får en litt enklere vei til bussen, så er det lettere for dem å ta buss. Så jeg synes at det er veldig bra. Men jeg synes kanskje at man gjør ting litt komplisert da, for her står det jo oppnevnt en del sånne vanskelige forhold, blant annet nedre del av Byåsveien, som jeg går støtte stadig, og det er egentlig ikke noe problem å gå nedre del av Byåsveien, det er fortet på begge sider, og det går greit. Det som er faktisk viktig, og som gjelder ikke bare nedre del av Byåsveien, men som gjelder alle typer gangveier, det er vintervedlikehold. Fordi at da er det faktisk, og det er for dårlig sånn som det er i dag, og jeg tror at når det gjelder alle disse gangveiene, så når de blir tatt i bruk, at man må være oppmerksom på at det må strøs og det må brøytes, sånn at de er forholdsvis trygge også vinterstid. Takk. Ja, da er Tommy Reinås neste. Ja, takk for det, Fri. Jeg tenker jo å stille spørsmål da, til mindretallets leder som er Paul Setter Aiden, tror jeg var sånn. Er det her en sak man kunne ha enstemmig vært for at har blitt sendt til et hovedutvalg? Ja,
jeg litt usikker på om vi skal drive den type polemikk I forhold til hvordan vi skal utarbeide våres reglement, om det kanskje hører hjem I et fora utenfor fylkesutvalget, og I hvert fall utenfor den saken som vi nå har fått løftet på bordet, så det at jeg ber om at vi ikke diskuterer det konkret I saksbehandlingen, men heller tar opp det så under det videre arbeidet med delegasjonsreglementet til fylkeskommunen. Så da går vi videre til Gunn Iversen Stokke. Takk, ordfører. Nå var jeg redd at denne saken skulle sendes til hovedutvalg, for jeg hadde så lyst til å si noe, og det var ikke hovedutvalget mitt I tilfellet. Fordi at jeg synes at denne saken her var en veldig god sak, og jeg veldig imponert over det kartleggingsarbeidet som gjort på forhånd, detaljert og veldig godt. Og så synes jeg at det naturlig og nødvendig at det metrobussnettet nå faller på plass. Men da må det også være trygt og framkommelig å nå stasjonene, og det jo selvfølgelig en selvfølge. Det at man legger opp det trygge snarveier, det synes jeg bra. Og det må legges opp sånn at ingen ordner seg egne snarveier forbi de her snarveiene, men at de benytter dem som vi legger opp til. Og det må lønne seg å bruke dem. Og da jeg litt opptatt av at vi må ha litt sånn god skilting, fordi at man må kunne se om det egner seg å gå denne snarveien, eller ikke bare snarveien, men de der løpene som lagt. For eksempel med barnevogn, eller om du triller en rullestol, eller noe annet. Jeg vet at gjennom gåstrategien I Trondheim, så har man noen sånne skilt som man har lagt opp. Her kan du gå, her kan du sånn. Og det håper jeg at vi kan få med I dette her også, sånn at vi fort ser om kanskje jeg skal gå utom med barnevogna, for eksempel. Ved å etablere gode løsninger så oppmuntrer vi til å bruke kollektivtilbudet mer enn når vi har utfordringer for å nå det her. Og så ikke bare at det raskere, men det gratis å bruke det. Det ikke noe bilkøer, og vi slipper å tenke på parkeringsproblemer, så jeg synes at dette må være kjempebra. Og så det fokus på trygge kryssningspunkt. Det jo sånn at de gående de svakeste deltakerne I trafikken og mest utsatt for ulykker, Og jeg synes at det en veldig viktig premiss ved fysisk utforming at omstigningspunktene, sånn som på for eksempel oppe på Tonstad, blir sikker at man ikke sprenger over veien for å få til dette her, men at det skikkelig løsninger, enten over, under eller på et eller annet måte, sånn at folk kommer seg trygt frem. Og så til slutt når det sagt, så det jo en økonomibit å ta tak I. For gjennom metrobussprosjektet så skal vi bare med å gjøre stasjonene klar, Men det jo ønskelig at miljøpakken tar det der med tiltakene utenfor selve stasjonen. Og da det litt opp til oss her at vi oppsparer her gjennom miljøpakkens handlingsprogram og får inn det der sånn at vi ikke setter den alene med den regningen også. 30 millioner jo ikke skremmende. Det jo veldig mye igjen for pengene, synes jeg. Dette som sagt en god sak. Det skal jo være ferdig nå om 21 måneder, så vi har bare tida å snarveien, eller veien. Og jeg synes det en god sak for kollektivluftet, folkehelsa og trafikksikkerhet. Takk. Ja, da det Pål Sæther-Eiden. Ja, ordfører. Bare sånn, noen betraktninger rundt saken. Først synes jeg at dere var en veldig grundig sak, grundig rapport, som skisserer ulike utfordringer på ulike steder. Så det synes jeg var, det var veldig veldig greit. Det også en sak da med økonomisk ramme på ca. 30 millioner, faktisk. Så det jo ikke småpenger det snakk om. Og så det jo sånn at hvis vi tenker at sånne saker skal besluttes i en komité, jeg har hovedutvalg med det selvfølgelig, får vi sur her, så setter vi da en grense på ca. 30 millioner. Da det også en utfordrende ting. Så det sånn at vi gruppeledere har innkalt et møte med fra Hopsø her på torsdag, der vi på mange måter skal gå gjennom miljøpakken. Men det klart, hvis miljøpakken skal behandles og besluttes I hovedutvalg, så blir det jo nesten umulig for partiene å være med på en overordnet strategi for hvordan vi skal beslutte det her. Hvis ikke beslutningene blir tatt på det nivået som har et overordnet ansvar, så pulveriseres den her satsningen på den her miljøpakken. Så jeg vil advare mot det også av den grunn.
Så har jeg en I saken her, fikk jo et konkret spørsmål om den kunne vært behandlet I hovedutvalg. Ja, det kunne en uten problemer. En kunne, hadde fylkeskommunen vært en gammel og grå fylkeskommune, så har jo dere vært utmerket og hatt I hovedutvalget først, og så her etterpå når det ikke noe tidspress. Men så må vi også passe oss for det at hovedutvalgene kommer til å møte hvert andre, hvert tredje måned, så det kommer til å stoppe opp I en del prosjekter med saksbehandling kan gjøre hvis vi ikke velger å kan beslutte I fylkesutvalg. Det også et aspekt vi må ha med oss. Så det mange ting som kan tære både den ene og andre veien, men I forhold til den konkrete saken her, den kunne vært behandlet her, men jeg mener faktisk at vedtaket må flyttes oppover. Hvis ikke så setter vi en grense på over 30 millioner. Det synes jeg for høyt for å ta I hovedutvalgene. Takk. Jan Inge Kaspersen. Ja, takk, ordfører. Det var egentlig en kommentar til det siste fra representanten Eiden. For at jeg oppfatter at det fylkestinget som skal ta det overordnet økonomiske ansvaret. Det kan ikke delegeres hverken etter fylkesutvalg eller hovedutvalg. Sånn at med den argumentasjonen så kan man heller ikke avgjøre saker I fylkesutvalget. Her en sak som jeg oppfatter som var en del av en større sak. Faktisk så jo innstillingens punkt 2 at det økonomien det må avklares I forbindelse med behandling av Miljøpakkens budsjett for 2018 og handlingsprogrammet for 2019 og 2021. Her en liten sak som en del av en større sak. De fleste av de sakene som vi vil få til behandling både I fylkesutvalget og I hovedutvalgene vil jo være der de overordnede rammene satt av fylkestinget. Og det det man må ha med I tankene på hva man skal delegere videre. Altså det fylkestinget som skal sette overordnede føringene, overordnede rammene, så må man jo kunne håndtere praktisk både I fylkesutvalg og I hovedutvalgene. Sånn rapport om gangforbindelser til metrobusstasjoner hører jo åpenbart til med et hovedutvalg, tenker jeg. Sånn at, og kanskje mindre relevans til fylkesutvalget, I hvert fall sånn som... den diskusjonen her har vært også da, til dels, men interessante saker, men det skal også være interessante saker I hovedutvalgene så lenge de overordnede føringene for økonomien spesielt satt av fylkestinget I planer tidligere, så mener jeg at det kan delegeres ned, men nå, det blir jo den store testen vår I desember da, handler om en litt annen sak som vi kommer inn på raskt her da. Takk. Takk for det, fylkesordfører. Ja, nå vi jo langt på vei inn I diskusjonen på det. Jeg føler at vi startet det I forrige saken, og nå henger vi oss på igjen. Så jeg skulle prøve å forholde meg til kun saken, men jeg må bare si at I hvert fall som et innspill til den diskusjonen som vi kommer tilbake til, vi må ikke gjøre det sånn at noen hovedutvalg blir hovedutvalg, og noen hovedutvalg blir kommittéer. Det må vi nå vokte oss for I hvert fall. Så tror jeg det I hvert fall et signal fra meg som hovedutvalgsleder, men nå jo fylkesutvalgsrepresentant, det jo at jeg ber jo gjerne om at de sakene som nå på bordet her, og som tidligere har vært det, kommer som referatsaker til hovedutvalget, sånn at hovedutvalget I hvert fall oppser på hvilke saker som har gått. Når det gjelder selve saken, så jeg enig med representanten Stokke. Det en god sak. Det gir en god oversikt. Rapporten jo god og I høyeste grad utfyllende. Det som jeg kanskje savner litt, og som jeg ønsker at rådmannen tar med seg, at når det kommer sånne saker der man har en god rapport, så det lett å vise til rapporten. Men det greit at det også I saksframlaget noen gang kommer fram de store eller de overordnede økonomiske rammene, så det ikke bare pekes til selve rapporten på de punktene. Fordi sånn som saksopplegget vårt, sakssystemet vårt er lagt opp noen gang, så det ikke like enkelt å finne vedleggene I det sakssystemet. Sånn at det viktig at også saksframlegget noen gang tar over seg, innover seg de områdene, I hvert fall når det handler om økonomi. Jeg har et spørsmål til rådmannen, jeg vet ikke om dere greier å svare på det, men det som jeg ikke synes kommer godt nok fram, det hvordan har involveringsprosessen og høringsprosessen vært I denne saken. Fordi det kommer veldig godt fram hvordan man har jobbet I prosjektet med å se på kart og vært på befaringer. Men jeg tenker at når det sånne investeringer som skal gjøres, og det handler om nærmiljø til folk, så det jo greit å få fram om det har vært noe involveringsprosess med ja, nærområdene, eller hva noe som I nærheten som ønsker å gi innspill. Det kan jo være flere. Det mulig for rådmannen å svare opp til spørsmålet fra representanten? Jeg ser på Erlend Solheim, men det jo først og fremst... Jeg greier ikke å svare på stående fot. Det her jo basert på en gåstrategi, en veldig omfattende sak som vi hadde I fjor.
Og der var det grundig involvering, men I hvilken grad hvilken grad og hvem som har vært involvert her, det greit jeg å si på Stormfot. Det Trondheim kommune som har som utformet sakene på gåstrategi, det deres liksom ansvarsområde I miljøpakken. Og vi får egentlig sakene derfra, så men vi har ikke fått, jeg vet ikke hvordan og hvilket omfang det Bjørn Olav Hopse. Takk for det. Nei, bakgrunnen for spørsmålet mitt jo at det gjøres noen prioriteringer I det eller den rapporten med prioritering 1, 2 og 3 på de ulike områdene, eller så ulike stiene eller snarveiene, eller hva man skal kalle det. Så jeg tenker at det noe viktig at det kommer noen tilbakemeldinger på hvordan de prosessene har vært og de prioriteringene, om det bare gjort rent administrativt av miljøpakken, eller om det også har vært noen høringsrunder på det. Fordi det I hvert fall viktig at når vi har sånn tempo og sånn framdrift som vi har I det metro, eller I metrobussprosjektet, både I gåstrategi og bussoppstillingsplasser, så det også viktig at vi lar folk bli hørt, og at de får lov til å komme tilbakemelding, sånn at det ikke bare blir sånn her at vi turer fram, uten at det også blir noen åpning for en involvering I de prosessene og høring. Ja, flere som tegner seg. Da det Rakel Trondahl. Takk, fylkesordfører. Jeg tegner meg egentlig til en diskusjon som vi var enige om at vi ikke skulle ta, men jeg synes at den ekstremt viktig å ta, og det bare en ting jeg har lyst til å si, at akkurat når det går på de saker som på en måte kanskje kunne høre inn I transport, men som på en måte går direkte på miljøpakkesamarbeidet, så det jo enda viktigere at vi har den prinsipielle diskusjonen om hvor dette skal behandles nettopp for det at vi har jo på en måte noen som får et mandat ifra noen til å sitte I kontaktutvalget og så videre og på en måte sånn jeg har forstått det så på en måte jo det mandatet vært greit når det liksom har vært ifra fylkesutvalget da I enkelte saker men ja jeg håper på en prinsipiell avklaring nettopp på alle saker som har med miljøpakkesamarbeidet å gjøre, for der har vi en person som representerer oss alle, og hvem får den personen mandatet sitt fra? Det hovedutvalget, fylkesutvalget, fylkestinget? Ja. Det blir en viktig debatt å ta, og det jo ikke noe tvil om at delegasjonsreglementets grensesnitt klarer man kanskje å finne ut best med å se enkeltsaker og se hvordan de går, og det tror jeg noe av arbeid som både må gjøres fra administrasjonen og oss politikere fremover til endelig reglement vi avgjør enn at vi arbeider med for at vi skal få et mest mulig hensiktsmessig og rett delegasjonsreglement. Per-Olav. Ja, bare til, helt til slutt, fordi representanten Eiden tok opp at det skal være et møte på torsdag. Jeg vil bare gjøre oppmerksom til for dem som ikke klar over det, men det har vært ertespurt lengre I både I Trondheim kommune, altså I bystyret, og I fylkeskommunen, at det har vært et tettere samarbeid blant dem som miljøpakkekameratene, eller hva man skal kalle det, som samarbeidspartiene som står bak miljøpakken. Og det jo nå et forsøk på å få til en bedre dialog enn det man har hatt tidligere, sånn at man snakker sammen og greier å bli enig. Så jeg tror det rett og slett en oppfølging av det vi har diskutert tidligere. Så jeg tror det viktig at vi også har det på plass, men nå det gjort kjent, så. Greit, da ikke noen flere som har tegnet seg, så da foreslår jeg at vi går til avstemming. Det har ikke kommet fram noen andre forslag enn det som rådmanns forslag til vedtak I sak 1517. Hvis det greit for fylkesutvalget, så foreslår jeg at vi stemmer samlet over de to punktene. Det ser ut som det, så tar vi opp det til votering, og den som støtter innstillingen for rådmann for helse og ro, det stemmes, og da den enstemmig vedtatt. Da går vi videre til sak 1617, anmodning om anleggsstart på Fosenveien, fylkesvei 715, Repklev, Årgård og 6 delparseller, prosjekt nummer 16 I Fosenpakkens 3 hovedprosjekt, det kalles. Ja. Vær så god, ordet fritt for den som ønsker det I fylkesutvalget. Tommy Reinås. Takk for det, fylkesordfører. Spørsmål til rådmannen. Utifra saksframlegget, så I saken da om Fosenveien, fylkesvei 715, Reppveien, Årgård, skjer ikke at, som I andre saker, at miljø betraktningene, det avsnittet skjer jeg ikke, og det gjort noen betraktninger rundt konsekvensene for biologisk mangfold for denne veistrekningen?
naturverdier. Ja, kan fylkesrådmannen svare på det? Ja, det må fylkesdirektøren svare på, for dette er planlagt I samarbeid med som alltid, med Statens vegvesen og Fosenveien. Ja, fylkesordfører, Fosenveien-prosjektet jo et prosjekt med ekstremt høy aktivitet, og de har da doblet fremdriften de siste to årene etter bestilling fra fylkestinget I Sør-Trøndelag. Så det ekstremt viktig at de gjør alt nøye at det ikke kan bli omkampet på noe. Så langt har de ikke hatt omkampet på noe, heller ikke blitt tatt for noe. Noen snarveier som gjør at man har måttet gått omveier. Så denne saken behandlet som alle andre saker til dem, og det I hvert fall ingen som har sett at det har at de har gjort noe som de har gjort en for dårlig jobb tidligere med RR. Det betyr ikke at de da selvfølgelig at alt ivaretatt, men det behandlet som alle andre har håndtert som alle andre. For det ikke greit å si. Dette jo I forhold til den planleggingen som gjøres I samarbeid med den enkelte kommune. Så når reguleringsplanene gjennomført her, så det selvsagt gjennomført vurderinger av denne påvirkningen på naturmangfold. Selv om det ikke fremstår eksakt I saksfremlegget her, så skjer jo det I tilknytning til selve plansaken som skjer I samarbeid med den enkelte fylkeskommune. Og kommune. Takk. Ja, I kommune, beklager. Ja. Henrik Kjæruf. Ja, takk ordfører. Jeg har bare lyst til å understreke det som rådmannen også skriver I saksfremlegget på en god måte, nemlig betydningen av forutsigbarhet knyttet til stenging av veien, når det vil være behov for det. Nå det lagt opp til at veien skal holdes åpen gjennom hele anleggsperioden med et felt, men at det behov for stenging innimellom, det kan man jo forstå. Men at det en begrenset periode, og at det ikke minst opplyses godt om det på forhånd, det blir ekstremt viktig all den tid omkjøring nærmest ikke mulig her på en fornuftig måte. Da må du bruke en dag ekstra for å benytte av omkjøringen, nær sagt. Og den forutsigbarheten for næringsliv og for privatreisende, den blir ekstremt viktig, sånn at det både begrenses stenging og ikke minst opplyses om det på forhånd. Det blir viktig I forbindelse med arbeidet her. Tommy Reynas. Ja, takk for det, fylkesordfører. Nei, jeg tenker jo at svaret fra rådmannen var en bortforklaring. Jeg tenker at som medlem av fylkesutvalget så jeg avhengig av et godt saksanlegg som gjør meg tilstrekkelig opplyst I forhold til hvilke konsekvenser jeg da med på og tar. Hvilke konsekvenser får det at man faktisk da går inn for fylkesrådmannen sin innstilling. Og her jo ikke naturbiten løftet opp. Det kan gjerne hende at det har foregått noen prosesser bakenfor som vi åpenbart ikke kjenner til. Men det kan vel ikke kreves at jeg egenhendig skal begynne å spore opp den type informasjon. Så jeg ønsker jo gjerne at miljøvurderingene, naturvurderingene, hvilke type naturinngrep foretas, hvilken betydning for det for vilt, noen viltoverganger, altså hvilke type problemer og problemstillinger har man vært gjennom. Den kunnskapen må løftes opp til oss politikere, og især fra Miljøpartiets side så vi jo selvsagt ekstremt opptatt av miljø. Så jeg synes ikke at svaret gjorde meg klok nok til å være med på det her vedtaket egentlig. Ja, Inge Kaspersen. Ja, takk ordfører. Jeg synes jo at Miljøpartiet litt sent ut I denne saken. Planprosessen har jo gått for sannsynligvis flere år siden. Fosenveien jo behandlet for lenge siden. Her en oppfølging av de planene som lagt. Jeg synes at rådmannen sin redegjøring var god. Vi behandler ikke plansaken nå. Nå behandler vi denne anleggsstarten på denne delparsellen. Og jeg enig I denne saken som den fremgår. Og jeg synes det rett at det nå legges ut på anbud. De politiske diskusjonene på miljø og trasévalg, andre ting har jo foregått tidligere, og ikke en del av det vi skal ta stilling til I dag. Og jeg
både tror og forventer at det er ivaretatt i de tidligere prosessene, og det har vært brede prosesser på det som det er i alle kommuner når man vedtar reguleringsplaner. Takk. Ja, Tommy Reynolds. Takk for det, fylkesordfører. Ja, nei, jeg tenker representanten Kaspersen at du håper og tror, men jeg finner meg ikke på en måte til ro med at jeg skal håpe og tro, som kanskje feller naturlig. Men jeg mener at et saksomlegg for oss som nå da skal være med å gjøre et vedtak på nærmere 200 millioner, at miljøbiten og kunnskapen og bevisstheten omkring biologisk mangfold bør være såpass fram i synet at det bør være, leses ut av saken hvordan de her vurderingene og hvilke erfaringer og hvilke dilemmaer man har. Det har man jo alltid når man bygger vei, men det kommer ikke fram av saksomlegget, og det synes jeg at det må jo være nøkternt og rett og rimelig å si at man bør forvente det, at miljøaspektet alltid er løftet opp. Det er sikkert foretatt, men det er ikke løftet opp i saksomlegget. Jan Inge Kaspersen. Ja, fylkesordfører, jeg oppfatter jo representanten Reynolds fra Miljøpartiet som å skape en usikkerhet på om man faktisk har gjort jobben her. Så jeg har tillit til at både kommunen og fylkeskommunen i tidligere prosesser og fylkesmannen i Sør-Trøndelag har vurdert de her forholdene som han nå etterspør. Takk. Da er det Lill Harriet Sandhavne. Ja, fylkesordfører. Jeg kan jo bare slenge meg litt på her, og i forhold til det Kaspersen var inn på, at dette her er en sak som har vært behandlet tidligere. Det er fattet vedtak i saken, og det erkjenner jeg FRP også, for vi har jo et annet aspekt inni her, og i forhold til bompenger. Men nå er det noe tross alt tidligere vedtak fattet, og nå er man, altså, skal i gang sette det her anbudet, så som bakgrunn i tidligere forslag i saken fra FRP's side, i hvert fall om ikke bompengefinansiering, så er noe vedtaket fattet om at man skal ha det, og derfor så kommer vi til å støtte altså, forslaget her om at man kommer i gang med arbeidet. Da er det en Per Olav Hopse. Jeg vil si fylkesordfører at det er for så vidt viktige poeng Miljøpartiet tar opp, men det som Kaspersen har vært inn på, som Brånmann også svart på, at det var behandlet i tidligere sak når plansaken kom til behandling. For det er der de vurderingene gjøres. Det som de betraktningene som tas opp rundt miljø og rundt vilt, kommer jo i de sakerne. Så når man lander på de plandokumentene, så er jo de vurderingene tatt. Så det som vi har på bordet nå er jo om vi skal i gang sette eller ikke. Og jeg synes da at saksfremlegget er godt nok, og mer enn godt nok til å ta en beslutning i dag. Ja, flere som tegner seg. Da var det en Tommy Reynolds, og etterpå Elisabeth Pølsen. Takk for det. Jeg forstår at det er god kjennskap da, i Sør-Trøndelag til prosjektet. Og det som jeg har ganske enkelt bedt om, som jeg synes er nøkternt og ryddig og rett og rimelig, er jo det at det skal bli løftet opp når vi som fylkespolitikere skal ta beslutninger i veisaker. At det er løftet opp i saksomlegget. Det er det jeg ber om, ikke et annet. For det er klart at det er noen vurderinger her, som da sikkert er foretatt, som jeg ikke er kjent med når jeg er med og skal behandle saken. Det er det ene. Det andre det er at vi ser jo her at det skal være store mengder myr som skal bli berørt. Vi vet jo at myr er jo kanskje det viktigste karbonlagret vi har i Norge. For å gi et bilde så er det jo sånn at i norske myrer så har du tilsvarende CO2-slipp som Norge som nasjon slipper ut på 60 år, ligger lagret i norske myrer. Så det er jo en fossil ressurs. Så jeg vil gjerne ha sett for meg miljøvurderingene. Ja, vi slipper til fylkesrådmannen før vi går videre på saken. Fylkesordfører, de miljøvurderingene som her er gjort i den enkelte reguleringsplan ligger tilgjengelig på Fosenveier AS og på den enkelte kommune. Der ligger alle reguleringsplaner. Det ligger på Fosenveieren også linket opp mot det enkelte prosjekt. Det er en vurdering som gjøres i den enkelte reguleringsplan, og vi er sammen, vi har vært sammen om Fosenveien,
både fra Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag sin side. Og derfor så er det for rådmannen uforståelig at dette ikke er en kjent sak blant politikerne i Nord-Trøndelag. Dette er et fellesprosjekt som vi har hatt over år. Takk, ordfører. Ja, det synes jeg var egentlig klargjørende, og i og med at vi har da tydeligvis forskjellig syn på det, så vil jeg si at saken er godt nok opplyst, og at vi kan saksbehandle den. Så går vi videre på Elisabeth Paulsen. Ja, jeg skal være kort. Jeg er jo enig at miljøaspektet er viktig, men som rådmannen påpekker, så er det tatt grundig opp i reguleringsplanen i sin tid, og det er vel et spørsmål hvor mye skal man gjenta, hvor mange ganger, for at saken skal også bli lesbar for oss, for det vi skal vedta i dag. Vi skal vedta med bakgrunn i kostnadsanslaget at parsellene lyses ut på anbud. Altså parsellene er ferdigregulert, de skal lyses ut på anbud, det er det vi skal vedta i dag. Da foreslår vi gjøre det. Ja. Da er det sånn at vi har fått forståelse for representanten Reinås et ståsted i saken, så hvis du har noe mer du vil meddele i forhold til det, så kan du det, men ellers så foreslår jeg at vi begynner å nærme oss at vi setter strek for å gå videre på saksbehandlingen. Vær så god, Reinås. Ja. Nei, altså, jeg ber fylkesrådmannen om at man tar med alt i veisaker et eget miljøavsnitt, og tar på seg den jobben med å gjenta åpenbare opplagte faktum i saken, men jeg synes det er ryddig at man i alle veisaker har med et miljøavsnitt for å oppsummere hvilken miljøkonsekvens har prosjektet. Da er det ikke flere som har tegnet seg, så hvis det ikke er det, så foreslår jeg at vi går til avstemming. Det gjør vi, og ifra fylkesrådmannen så ligger det da en innstilling i tre punkter, og jeg foreslår at vi punktvis stemmer av det innstillingen. Så da går vi til votering og tar opp punkt 1 i fylkesrådsmannens innstilling. Den som støtter den forholder seg i ro, det stemmes, og da er den enstemmig vedtatt. Nei, det kom en stemmegivning på slutten som at det var mot en stemme. Så tar vi opp punkt 2 i fylkesrådsmannens innstilling. Den som støtter den forholder seg i ro, det stemmes, da er det mot en stemme, og den er da vedtatt. Så tar vi opp punkt 3 i fylkesrådsmannens innstilling. Den som støtter den forholder seg i ro, og den som er imot viser stemmetegn. Det stemmes, og da er den vedtatt mot en stemme. Da går vi videre på saksbehandlingen, og vi kommer til sak 17, omlegging av takst- og rabattstrukturen for fylkesvei 714. Det ligger en saksutredning på saken, og åpner for debatt i den saken. Vær så god. Ingen har tegnet seg. Lill Harriet Sandhavne tegnet seg nå. Vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg kan jo bare egentlig gjenta meg selv for forrige saken, at det er med bakgrunn i altså tidligere fattet vedtak, og at det her er en sak som kanskje gjør det litt lettere for bilistene i forhold til den bompengeordningen, så derfor så støtter vi saken. Greit. Flere som har tegnet seg. Det ser ikke ut som det er, så da foreslår jeg at vi går til avstemming. Det ligger innstillingen for rådmannen i tre punkter. Vi kan stemme punktvis nedover den. Den som støtter fylkesrådmannens punkt 1 forholder seg i ro, det stemmes, da er den enstemmig vedtatt. Den som støtter fylkesrådmannen punkt 2, den forholder seg i ro, det stemmes, da er den enstemmig vedtatt. Vi tar opp punkt 3 i fylkesrådmannens innstilling. Den som støtter den forholder seg i ro, og det stemmes, og da er den enstemmig vedtatt. Da er vi ferdig med den siste saken som sto på saklista, så vidt jeg har fått med meg. Så er det således at på en del av saklistaen så står det åpen halvtime etterpå, og det er det da ikke. Det er et programvareinnspill for hvordan fylkesutvalget da tydeligvis kan utvikle seg. Men vi har ikke noe mer etter at vi nå er ferdige med saklista. Gunn, har du noe til... Referatsakene, de gikk vi vel gjennom innledningsvis? Nei. Det gjorde vi ikke. Da tar vi med oss referatsakene før vi hever møtet. Da ligger det fram til fylkesutvalget referatsaker 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Da begynner vi på referatsak nummer 2. Er det noen som har noen kommentar til den? Gunn Iversen Stokke. Takk. Jeg satt og ventet på det, så derfor jeg vet at vi ikke gjorde det.
Det var den saken om aktivitetsplan med fylkeskommunen, samarbeidet mellom Trøndelag fylkeskommune og Sametinget. Jeg synes jo det en veldig interessant sak, og jeg har vært med på møter før formøter I denne saken. Men jeg ser I brevet her så står det som rett det at fellesnemnda har bedt om et årlig trontarrangement. Og da tror jeg nok vi tenkte kanskje at det passet godt inn I februar. At det var tanken. Nå har jeg ikke sett at det noe aktivitet på den fronten, hverken I fylkeskommunen eller de organisasjonene som kjennet det. Så jeg lurer på om fylkeskommunen kan si noe om det. Det kan vi sikkert. Vær så god. Da kommer samisk talsperson frem. Fylkesordfører, takk for anledningen til å oppdatere litt på arbeidet. Vi har hatt et fellesmøte med de to rådgivende utvalgene. De har litt ulik titel I Sør- og Nord-Trøndelag. Med tanke på at det en høringssak uten å få et felles samisk råd. Den kommer tilbake, oppnemningssaken kommer til fylkestinget I desember. Det den delen. Vi reiste også, Rakel var til stede på det møtet. Vi reiste også, vi hadde de samiske institusjonene og organisasjonene til stede I det møtet. Diskusjonen knyttet til Tronte og ga Tronte videre, for det må forankres I de samiske miljøene ganske tungt selv. Og da gir det en fin anledning til å si at det skjer mye knyttet til februar 2018. For det første så har Østersund Sare, som den heter på sørsamisk, sin markering 120, nei, ikke 120, men markering av det første samiske landsmøtet på svensk side I uka 5-11 februar. Så vi ble klart også rådet til å passe på ikke undergrave det arrangementet. Vi snakket om et miljø som ikke har de klassiske nasjonsgrensene I seg I forhold til aktivitet og virksomhet og kulturuttrykk. Så det den ene delen. Den andre delen at man også ble tydelig minnet på at det skjer veldig mye lokale arrangement knyttet til 6. februar, så også det må man understøtte. Og I tillegg var Trondheim kommune bekreftet at de vil også utvide sitt arrangement knyttet til hele helga. Vi skal fortsatt tilbake til fylkesutvalget med en sak før jul. Men jeg ser her at nettopp forankringen av de samiske miljøene gjør at kanskje 2018 ikke bør legges opp på et veldig offensivt nivå, uten at det forhindrer at vi I årene fremover kan tenke mer offensivt. Vi skal også ha et møte med Sametinget 1. desember. Da går det på å begynne å diskutere det som ligger I selve referatsaken, nemlig avtaleforholdet. Også en anledning til å sette seg ned og diskutere det litt med Sametinget fremover. Så føler jeg vel at vi har god inngang med de ulike miljøene knyttet til det, og at det skjer mye. Men at en litt mer langsiktig satsing, hvordan den skal være, det gjenstår litt å konkludere på. Men vi kommer tilbake med en rapport som inneholder blant annet dette. Takk. Takk for orienteringen. Det var et godt svar. Da var det flere som har noe til referatsaken nummer 2. Per Ola Hopsø. Nei. Ikke den. Nei. Ikke den. Da går vi videre til referatsak nummer 3. Er det noen som har noe på den? Det ser det ikke ut som det Så går vi videre på referatsak nummer 4. Er det noen som har noe til den referatet? Anne Marit Mevasvik. Ja, jeg vil jo bare kommentere at man har registrert det, og at det viktig at vi tar med oss de innspillene som har kommet der, at man fra lærerorganisasjonene har forventninger om å få delta I yrkesopplæringsnemnda, skjønner man, sånn at man ved neste korsvei må ta det med I vurderingen når man skal sette sammen yrkesopplæringsnemnda, det synes jeg absolutt. Takk. Ja, ingen flere. Da går vi videre på referatsak nummer 5. Er det noen som har noe til den? Det ser ikke ut som det. Er det noen som har noe til referatsak nummer 6? Det ser ikke ut som det. Er det noen som har noe til referatsak nummer 7? Per Olav Hopsø. Takk for det, fylkesordfører. Jeg skal ikke si noe mye om det notatet, men jeg vil bare gjøre fylkesutvalget oppmerksom at vi hadde en god høring på Stortinget hos Transport- og kommunikasjonskomiteen. Der vi fokuserte kun på elektrifisering. Nå har jo både Venstre og KrF kommet med sine alternative statsbudsjett, og der vi ser at Venstre har lagt inn 200 millioner til elektrifiseringen, mens KrF har lagt inn 200 millioner til mer til jernbane. Jeg vil bare oppfordre innstendig om at vi fortsatt holder trykket opp, og at vi snakker med våre på Stortinget, og nå det statsbudsjettforhandlinger på gang.
Det er et være eller ikke være for om vi greier å holde framdriften I elektrifiseringen. Så vi skal nå gjøre vårt, men vi har lite vi kan gjøre på herre siden til bordet, så oppfordringen går nok til representantene på andre siden her og bordet I fylkesutvalget, men det viktig at vi holder det trøkket også, for vi trenger å få på plass den her elektrifiseringen. Takk, fylkesordfører. Ja, det var en bra appell rundt referatsaken som gjaldt det sjuende notatet. Det noen flere som har noen kommentar til det som referatsaken? Det ser ikke ut som det, så da ser vi oss ferdig med dem. Og med det så hever vi møtet, og takk for oppmøtet I dag.